Vår gjest i kveld har dere sikkert fått med dere. Det er Harry Rødner som står her ved siden av meg. Han skal snart slippe til. Tusen takk. Hører dere meg? Den er slått på fra min side, men hvordan er det med de ekspertene som sitter her nede? Jeg kan snakke litt høyt i mellomtiden, så går jeg ut for at de som sitter alle bak og ikke øde kan eventuelt komme lenger frem da. Men jeg vil gjerne starte med dette, det er det generelle bildet som jeg har på PC-en min. Dette her med ku og så to barn, og det er barnebarna mine, eller to av dem, de bor i Israel. Hallo? Jeg tror jeg har slått den på. Den står on, står det. Eller hvis jeg ser det herfra, så står det no. Ja. Altså to barnebarn fra Israel, og derfor så var jeg også i Haifa, bor de, sammen med moren, som er vår datter, og derfor så bodde vi ni vintere, seks måneder av gangen i Haifa. Da de var små og skulle opptas. Nå er de 12 og kan og behersker alt i hele verden. Så det trenger ikke oss for noe som helst lenger. Dette bildet her er foten av Mont Blanc, der de på veien oppover møtte en ku som vi ser. Og ser litt spesielt, er kua god eller hvordan er nå det? Men de er vel vant med å gå ut i gå ute, og her ser vi at det er ingen trær som vokser, og tregrensen der nede tror jeg på en 1400 meter, så er godt over det i alle fall. Og det er ikke halvveis opp engang. Ok, da skal jeg se oss og finne frem til foredrag, så jeg vil heller kalle det for kosseri, for jeg har selvfølgelig litt om boka, men jeg tar litt, ja, nå ble det litt gjenklang her, ja. Nå skal jeg redusere stemmen, så det ikke blir for mye. Det virker å høre dere kom. Virker det ikke? Nei. Ok, da må jeg snakke høyere igjen. Altså, svik i boken om hva regjeringen og kongen i eksil visste om tilintetgjørelsen av de norske jødene, og hva de ikke gjorde med det. Jeg har samlet informasjoner om sånne ting i mange, mange, mange år. Da boken til Marte Michelet kom her i 2018, var det vel, så tenkte jeg at hjemmefronten, de har sikkert hatt antisemitter blant, det var veldig utbredt den gangen, og mye sånt nå, og mange av dem gjorde ting som ikke var så helt godt, og det var ikke noe ukjent for så vidt heller. Blant annet så gikk det ut et brev, et skriv fra den norske legasjonen i Stockholm til politistyrkene, altså norske militære i Sverige, som de ikke fikk lov til å kalle for militært, for Sverige var jo nøytralt, så det ble kalt for politistyrker, hvor sjefen ba dem om å slutte å snakke så stygt om jødene. Og det var altså mens jødene ble utryddet, mens også de norske jødene ble utryddet. Men jeg tenkte høyere opp, hvordan var det der da, og da har jeg gått igjennom regjeringen og kongen, og hva de visste, og hva de eventuelt ikke gjorde, eller gjorde. Og dette er altså datoen i dag, og den jødiske datoen er den 10. tishrei, 5784. Så jødene er langt foran alle andre når det gjelder sånt, men det er et trodde de fra verdens skapelse. Vi vet jo at det ikke er helt korrekt, noen milliarder år feil der, men uansett så har man den fordelen at alle årstall blir positive. Ikke noe som har skjedd før vår tidsregning, alt er skjedd etter, og Yom Kippur uttales omtrent sånn som det der er da på hebraisk. Og
Og så gjør jeg oppmerksom på, skal se om jeg får tid til å komme litt inn på det også, omslagsbildet, tegnet av Vebjørn Sand. Er det mange av dere som kjenner til Vebjørn Sand og hans roseslott på Frognerseteren? Det er absolutt, er det ikke fantastisk? Dit burde man absolutt komme hvis man ikke har vært der, og hvis man har vært der, komme igjen. Og det er forskjellig fra årstid til årstid, for øvrig på grunn av lyssetting og sånt som de har nå på høsten. Jeg liker å vise kroppen min. Nei, det er ikke det. Men det er meg. 1973, 50 år siden. September. Og nå er vi i september 2023, cirka 20. september. Og jeg var i Sharm el-Sheikh, som den gangen altså var israelsk. Og det var ikke noe, i dag er det fullt med luksushotell og sånt og der nede. Den gangen så var det noen campingvogner som sto som man kunne leie som bungalow. Der bodde vi. Stranden er helt utrolig. Og så går man bare litt uti og begynner å snorkle litt, og så kommer de mest fantastiske fiskene og prater med deg der. Dere ser vi hadde sånn snorkelutstyr og timesvis nede i vann der. Så dit kan man dra i dag også, men i dag må man altså til Egypt. Og rett bak her, bak der hvor fotografen står, var det en kafé-bar. Og vi gikk opp dit og satt oss og tok, så vidt jeg husker, en piña colada. Og vi hadde det hyggelig, og ved nabobordet satt en gruppe med israelere. Og så i bakgrunnen så duret og gikk en TV med nyheter, og plutselig reiste israelerne seg opp og jublet og var helt. Og vi måtte jo spørre hva dette var for noe. Jo, fortalte de, det har nettopp vært en dogfight, altså en flykamp over Golan. En helt syrisk skvadron var kommet inn. Og noen israelske fly gikk opp for å avskjære dem, og de skjøt ned alle sammen. Og israelerne sa at dette her viser jo at vi er ingenting å frykte. Og vi dro til den gangen, disse kameratene mine er fra Zürich i Schweiz, den gangen jobbet jeg der etter å ha studert ved den tekniske høyskolen i Zürich. Og vi kom tilbake, og jeg jobbet ved et firma som var tilknyttet den tekniske høyskolen, og jeg var forsøksleder. Og vi hadde akkurat fra natten fra den 5. til den 6. oktober, altså to uker etter dette her, så skulle jeg kontrollere en jernbanebro, unnskyld, en bro som gikk over en jernbanelinje mellom Zürich og Basel i Schweiz. Og da, og sånt må gjøres mens togene ikke går. Og, så det var etter at siste toget var gått, og før første morgentog gikk igjennom, hadde vi noen timer på oss til å gjøre disse undersøkelsene på broen, og vi holdt på hele natten. Og det var veldig intensivt, og jeg var lederen for det hele, og kom meg til slutt i seng på morgenkvisten, dødstrett. Og det var Yom Kippur. Og det var ikke bare Yom Kippur, det var Shabbat også. Shabbat, Yom Kippur. Og så våkner jeg opp den 6. oktober, som ved 3-tiden på ettermiddagen, og slår på radio og får vite at nå er krigen brutt ut der. Og det var jo litt av et sjokk å våkne opp til, og jeg hadde nesten tatt meg skylden for det hele, fordi jeg hadde drevet og kontrollert en bro i Schweiz i stedet for å gå i synagogen, som seg hører og bør for en skikkelig jøde, men sånn er det nå, jobb er jobb. Vi vet jo hvordan det gikk i denne krigen. De som vil vite mer om det kan jo gå og se filmen Golda. Er det mange av dere som har sett den? Ja, de som ikke har sett den, gå og se den før det blir for sent. Det er veldig få, tror jeg kan tenke meg, den blir tatt av om ikke så alt for lang
tid. Og det er en film som er fantastisk. Det er Golde, fantastisk spilt av Helen Mirren. Veldig troverdig, og ting som vi egentlig ikke har visst før i den senere tid omkring hva som skjedde. Og så er det en spion som det snakkes om helt fra begynnelsen av der, som forteller israelerne akkurat hva som skulle skje. I morgen angriper egypterne, fikk de vite. Nei, vi tror ikke noe særlig på det. Hvorfor ikke? Jo, for denne spionen Marwan, som også ble kalt for kjemikeren, han har gitt oss sånne advarsler tidlig, og så ble det ikke noe krig. Så vi kan ikke drive oss på Yom Kippur og mobilisere, så det gjorde de ikke, og så gikk det som det gikk. Denne Marwan, eller kjemikeren, han var svigersønn til Nasser, altså sjefen i Egypt. Så de hadde trengt helt opp i de indre kretsene. Men han ga etter hvert gode informasjoner om hva som skjedde under krigen. Så det hjalp. Men det er veldig mye omkring disse tingene i den filmen, som jeg vil anbefale til alle å gå og se på. Og så hadde denne krigen veldig store virkninger over hele verden. Araberne, de boykottet ikke noe oljeeksport fordi at Vesten skulle straffes. Og det hadde jo det til følge, som vi husker, at kongen tok seg en trikketur, Holmenkollbanen, hvilket han sjelden pleier å gjøre. Og så gikk oljeprisen opp fra $2 til $14 fatet i løpet av veldig kort tid, og Norge ble en søkkrik nasjon på grunn av Yom Kippur-krigen for 50 år siden, i dag, efter jødisk tidsregning. Og så kunne jeg fortalt veldig mye mer om jødisk tidsregning og sånt nå, for det er en annen kalender enn den gregorianske. Men også kristne har helligdager som går etter jødisk kalender. Blant annet her borte så har vi et måltid som ble inntatt i forbindelse med jødisk påske, som er den 14. Nissan hvert år. Samme dag hvert år. Men i kristen kalender så forskyver den seg jo hvert år. Og hvis dere har lyst på et foredrag om kalender og jødisk kalender og sånt nå, mye artig der, så kan jeg komme tilbake. Jeg vil gjerne oppleve, dette er første gang jeg er i Sarpsborg, dere. Og jeg vil gjerne oppleve Sarpsborg i pent vær. Ok. Så mye om det, men jeg er ikke ferdig med å fortelle om meg selv her da. Litt grann her. Utdrag ur allmenna barnbørnshusets fødelse og dopbok. Barnbørnshus er altså fødselshuset, eller ja, fødehuset, fødestue. Den år 1943, 26. april, føddes herstedes gossebarnet, odøpt gosse, står det der. De som drev med innføring av fødseler, de hadde ikke ganske enkelt navnet på gutten eller piken her, men døpenavnet. Og siden jeg ikke var døpt, så ville ikke tjenestførende prest August Lind, han ville ikke føde inn navnet mitt. Da måtte jeg døpes først, så det står ikke i fødselsattesten min. Faderen står det heller ingenting om. Min far, dette er for ikke i Stockholm, jeg skal komme tilbake til dette her, for dette her har å gjøre med sviket og alt dette her å gjøre da, som jeg det er en lang sirkel om i boken Sviket. Min far, han var i Skottland, i Skottlandsbrigaden, eller på vei dit i alle fall. 18 dager før jeg ble født, så dro han fra mor. Og så vi så ikke hverandre før etter krigen. Og siden han ikke var til stede, så er han heller ikke nevnt, men det er mor, Ruth Rubinstein,
Så jeg er født Rubinstein, og mine foreldre byttet navn i 1947. Min lillebror Jan er født i 1948, så han er født Rødner, men jeg er født Rubinstein altså. Og hun er født den 28. september 1919, og det vil si at hadde hun levd i dag, så hadde hun om en uke blir det 104 år gammel, ja. I Kragerø er hun født. Og hun har norsk pass, sånn og sånn, utstedt den 8. juni 1942. Mor kom over grensen den 7. juni 1942. Og far hadde kommet over grensen allerede den 15. november 1941. Far visste akkurat hva som skjedde i Tyskland. Og dro tidlig, ville det enda tidligere, men den spaserturen fra Oslo over til Sverige, den ble for mye for mor, så hun ble igjen. Og far, han hadde noen gode venner som han satte i gang for å få mor over også. Han fikk ansettelse i idrettskontoret ved den norske legasjonen i Stockholm, et kontor som innhentet informasjon om alle unge norske menn. Det var stort sett unge norske menn som kom over, flyktet fra Norge, for at de skulle ha registrert dem og få vite hvordan de kunne innkalles til tjeneste. Og det ble etter hvert da denne berømte politistyrken i Sverige. Så det holdt far på med, og han fikk bo i dette huset her, Nordbakkagatan 22, her oppe, en svær leilighet, hvor norske flyktninger, unge menn særlig, som kom over, den ene etter den andre som skulle holdes skjult for svenske myndigheter, de ble holdt der. Og de som hadde denne leiligheten, det var en organisasjon som heter SOE, har dere hørt om den? Special Operations Executive, en britisk etterretnings- og sabotasjeorganisasjon, startet av Churchill himself, og den hadde en norsk avdeling, Norwegian Company No. 1, som efter Måløy-reide sommeren 1942 ble oppkalt etter sjefen Martin Linge, og ble kalt for Linge-kompaniet. Det var altså ikke et norsk kompani, men et brittisk kompani. Og de hadde tilhold her sånn, sjefen for dette, han het nummer 12, Ring, Daniel Ring. Og nummer 24 var hans undersått, holdt jeg på å si, Sønsteby, som altså var norske store helten under krigen, og han var altså i en brittisk organisasjon. Her sånn gikk det vilt for seg. Disse unge mennene kom og var unge menn. Og så kom mor over, far bodde der, ble holdt der, og så kom mor over den 7. juni 1942, og øyeblikkelig så ba Ring, sjefen, mor om å bli den som holdt orden på dette her, og hun var 24 år gammel, men hadde litt kustus på disse unge mennene, og ble også en slags mor for dem, og så ble jeg født inn i dette, så det er min første bolig oppi her, sammen med massevis av unge menn som kom og gikk og kom og gikk. Ikke alle sammen var mors beste barn, kan mor fortelle. Litt til kjernen i sviket. Hvordan skal man vise at de svek? Ja, det er to ting da. Det ene er hvis man kan vise til ting som de sa, ting de gjorde. Og det kan jeg i en stor grad gjøre, og det er andre som har gjort det før. Når det gjelder regjeringen, og da særlig Nygaardsvold, sjefen, og utenriksminister Trygve Lie. De har
skrevet og sagt ting under krigen som i dag høres ganske utrolig ut. Og jeg har tatt med en god del om dette her. Men gjorde de noe for jødene? Og det er ikke så enkelt å fortelle. Det blir, jeg kaller det for en smultring. Og for å vise det, så beskriver jeg smultringen. Og det er ingenting inni der som de gjorde. Det blir da alt jeg forteller om som de faktisk gjorde under krigen. Og jeg nevner, for å nevne ett eksempel, da, mors eldste bror, Charles. Han kom seg over til Sverige, han også på samme dag som far, men helt uavhengig av hverandre. Han, 15. november 1941, og han ble øyeblikkelig ansatt. Han var revisor i Tønsberg, og var avsatt der og sånt noe, fordi han var jøde. Og han kom seg da over og ble øyeblikkelig ansatt som revisor ved den norske legasjonen i Stockholm. Og skulle lønnes av den norske regjeringen. Hans lønning ble hvert år tatt opp på regjeringskonferanser i London. Hvert år. Hvor mye har Charles Coughlin i lønn? At hans, begge hans foreldre og hans to yngre brødre ble myrdet i Auschwitz, ble aldri tatt opp. Ikke før det skjedde, ikke da det skjedde, og ikke etterpå. Så jeg går omkring tingene med slike forklaringer om ting de tok opp, og sammenlignet for eksempel med læreraksjonen og så videre, hvor det ble satt alle ting i sving. I Stockholm, i Norge, vi kjenner jo til læreraksjonen, veldig kjent, og andre slike aksjoner mot politiet. Men når det gjaldt jødene, så var Trygve Lies forklaring på at vi ikke skulle gjøre noe, at det skal ikke være noen spesialbehandling av jøder. Men jødene ble jo spesialbehandlet, og ingen andre som ble myrdet for det de var. Og hva visste de om dette? Informasjoner som de fikk da, hver eneste dag, fikk regjeringen og kongen og herrens overkommando noe som ble kalt for nyhetsoversikt fra Skandinavia. Det var 80% Norge og 20% i andre nordiske land. Og det var helt rått, altså det kom inn uten noe utvalg eller noe sånt, og bare sendt inn fra Norge. Direkte fra et kontor i London der det satt 80 mann og kvinner som hentet inn informasjoner. Og de fikk da en slik informasjon og satt ned 4-8 sider hver eneste dag. Jeg har gått igjennom 550 utgaver av det fra årene 42-44. En god del lesning det der, og lett etter ting. Ikke funnet noe om jøder, står det. Jøder som er blitt arrestert forteller de om og sånne ting, og de forteller om forordningene mot jøder og at alle jødiske eiendommer skal bli beslaglagt. Det får regjeringen vite dagen etterpå. Og at jødene blir arrestert, de jødiske mennene, den 26. oktober 1942, for det får man vite dagen etterpå i London. Alt sånt noe. Men aldri noen reaksjoner på dette. Og så hadde de sine egne utenriksstasjoner, særlig de i Bern og Stockholm, som ga en masse informasjoner. Og en avis som heter Håndslag kom ut i Stockholm med svære analyser skrevet av Willy Brandt. Fantastisk å lese i dag, selv om ikke alt var like realistisk, kan man si. World Jewish Congress, en jødisk verdensorganisasjon som hadde som oppgave å opplyse verden om jødeforfølgelsen i Tyskland, hadde direkte møter med Trygve Lie og ba om at norsk radio, altså Radio London, som underlå BBC,
BBC sendte ut masse om jødeforfølgelsene, men norsk radio gjorde det ikke. Og så kommer World Jewish Congress og ber Radio London om å sende slike informasjoner hjem til Norge, først og fremst for å redde jødiske barn i Norge. Og så svarer Trygve Lie at nei, det er helt unødvendig. Nordmenn vet akkurat hva de skal gjøre hvis barn blir arrestert. Og så var det andre eksilregjeringer som de hadde stadig vekk kontakt med, særlig den polske. For det var jo der det skjedde. Det var der massemorderiene fant sted, og de fortalte om dette, og en del andre ting. Nå skal jeg lese en ting, fordi det er ganske sterkt, som viser hva regjeringen i London fikk vite direkte fra sin egen utsending i Bern, og da slår jeg opp på side 176, står det der. Så gjør det. Wangensteen. 17. august 42, det er altså 2-3 måneder før utryddelsene begynner i Norge, for alvor. Mottok Trygve Lie et 4 sider langt brev fra Kjærstad Fær over Wangensteen-delegasjonen i Bern, med overskriften «Schweiz, jødeforfølgelsen og asylretten». Wangensteen refererer fra sveitsisk presse. Sitat, fra Polen kommer de grusomste beretninger om den behandling de ulykkelige jøder der er utsatt for, og som, så vidt forstås, går ut på sluttelig å likvidere hele dette befolkningslag. I Nederland er forholdene ikke stort bedre. Av de 100.000 jøder som ved krigens utbrudd var bosatt i Amsterdam, er et stort antall allerede blitt bortført til ubestemt sted østover. Og etter hva det vites, er tyskernes hensikt innen årets utgang å befri både denne by, befri anførselstegn da, både denne by og resten av landet for hele det jødiske element. Denne foranstaltning vil ramme samtlig både kvinner, barn og oldinger, og det er grunn til å tro at disse folk, med unntagelse av de arbeidsdyktige menn og kvinner som foreløpig kan brukes i tyskernes krav, Kram er viet til døden. Et større antall vites med sikkerhet allerede å være drept, hva enten det er skjedd ved gass, som visst nok er den hensiktsmessigste og hurtigste fremgangsmåte, eller ved strøknin. Jødene skal øyensynlig etter Hitlers mening ved et hvert middel søkes utslettes fra jordens, i alle fall den europeiske jordens overflate, på noenlunde lignende vis gås frem i Belgia, og likeledes i den okkuperte delen av Frankrike, hvorfra det blant annet fra Paris foreligger hårreisende skildringer av hva der i så henseende foregår. Det verste er at de franske myndigheter ikke alene forholder seg helt passive overfor disse foreteelser, men endog synes direkte å yre bistand med utrenskningen. Så langt Wangensteen, sommeren 42, altså 2-3 måneder før dette skjedde i Norge. Lokale myndigheter deltok altså. Le Grand Rafle, eller den store opprullingen i Paris, var forberedt over flere måneder og ble gjennomført om morgenen 16. juli 42. Av 9000 franske politimenn, 13.000 jøder, menn og kvinner, barn og oldinger ble fanget og sendt til Auschwitz mens parisere så på. La Résistance, den franske motstandsbevegelsen, gjorde lite motstand. Medvirkning fra de okkuperte landenes egne myndigheter lettet jødeutryddelsene atskillig. Slik skulle det bli i Norge også. Vi merker fra dette brevet fra Wangensteen at en del av de tingene han kommer ut med er nærmest direkte fra Wannsee-konferansen som hadde funnet sted i januar 1942. Som egentlig skulle holde hemmelig, men det gikk ut direktiver om nettopp dette. Alle jøder i okkuperte land skulle drepes helst innen utgangen av 1942. Og det var altså fra egne kilder.
Ja, de fikk altså informasjon, og dette er langt fra den eneste kilden, da. Det var svært mye annet. De fikk informasjon. Hvordan brukte de informasjonen? Hvordan gikk de ut med den? Og da hadde de, altså, hadde de en egen radiosender i Bush House. BBCs eget hus var blitt bombet, så de dro over til et annet hus som ble kalt Bush House, der alle eksilregjeringene hadde sine sendinger, og det var alltid diskusjoner mellom BBC og den norske eksilregjeringens kontor om hva man skulle sende, og hva man fikk lov til å sende, og så videre. Aldri sendte de noe om de norske jødene, bortsett fra en gang, da det var kommet inn en grusom fortelling om de polske jødene. Da var det Øksenevad, kjente stemmen fra London, som sto frem og brakte denne beretningen, og han avsluttet omtrent sånn: en gang i tiden trodde vi ikke at det var mulig at slikt kunne skje, men nå vet vi. Så ja, de visste, og de visste at det skulle skje med de norske jødene også, men ikke et ord. Så var det Norsk Tiden, da. Jeg skal komme tilbake til det. Det var regjeringens presseorgan, norske eksilregjeringens presseorgan, og der var tingene ferdigtygget og grundig redigert. 78 utgaver har jeg gått igjennom. Kongens og kronprinsens 27 radiotaler. En gang snakket kongen om jødenes skjebne. Det var nyttårstalen 1942. Til det amerikanske folk, ikke til det norske. Stort sett var talen hans til norske folk, men denne nyttårstalen var til det amerikanske folk. Og han snakket om hvor forferdelig det var med disse brutale myrderiene av jøder i verden. Ikke ett ord om at det var skjedd i Norge med hans egne jødiske undersåtter. Og samme statsministeren, da. Så jeg skulle komme tilbake til Norsk Tiden, regjeringens presseorgan. Og da skal jeg igjen få lov til å sitere litt her fra En frelser, side 231. Det er en preken, dette her. Julenummeret 1942 av Norsk Tiden utkom 19. desember 1942, altså. Hele første side fylles av et fotografi, vi ser det her, av Nidarosdomen, omgitt av teksten «Ein frelser» av prest for marinen og flygevåpna, Olav Martin Leirvåg. Han trøster det norske folk i disse redselstider med å minnes Jesu lidelser. Det er altså ikke noen påskehistorie, men julehistorie, og det lyder som så: over redslene lyser en kross reist på Golgata. En mann trøyt til døden nattvid, med uskyldigt blod rennende fra tornekruna. I skuggen av krossen står romerske soldater ferdig med 4 nagler og en hamar, skulende jødekvislinger lenger tilbake. Vårt folk ser det og smiler stille, så han gikk vegen før oss, frelseren. Det å bruke ord, uttrykket jødekvislinger om jøder, akkurat mens de norske jødene ble myrdet i Auschwitz, går litt over streken. Men slik slapp igjennom. Og dette er ikke den ene, dette her er det verste, synes jeg, på grunn av tidspunktet. Men det var flere slike prekener, hvor prester og andre ga jødene direkte skylden for deres skjebne. Og det gjorde de altså mens jødene ble drept, så det er de norske jødene ble drept, og det var de norske jødenes egen skyld at de ble drept. Og dette her er presseorganet til den norske eksilregjeringen i London.
Og det finnes mye av dette. Men siden det MIF, så må jeg jo gå igjennom litt grann som har med Palestina og sånt å gjøre. Og starte med dette her. Dette her er min bestefar, han het Harry Rubinstein, slik jeg også het opprinnelig, min farfar. Han ga 3500 kroner, as a contribution, står det her, towards the free Israel, parentes, Palestine Foundation. I 1924, det tilsvarer 80 000 kroner i år. Og det var langt fra den eneste contribution, så dette var utrolig viktig den gangen. Å gi penger for å opprette en levedyktig jødisk stat i Palestina. Så litt grann om andre ting. Europa hadde altså utgjort tyngdepunktet i den jødiske verden. Jeg kan lese litt grann om det, side 142, siden det har litt med Palestina å gjøre. Europa hadde utgjort tyngdepunktet i den jødiske verden i nesten 2000 år, helt siden de ble kastet ut av provinsen Palestina etter år 135. Romerne hadde under keiser Hadrian reetablert Judea under det nye navnet for å utslette jødisk tilstedeværelse der. Jødene ble forbrysomme med sin Gud, trang til selvstendighet og sine stadige opprør. Og det var altså et slikt opprør i 135, det berømte Bar Kokhba-opprøret, en som trodde han var Messias, gjorde opprør. Den britiske utenriksminister Arthur Balfour lovte i 1917 jødene et hjemland i det britiske mandatområdet. Hva har jeg skrevet om det da? 78. Løftet ble bekreftet av Folkeforbundet i San Remo og Sevre i 1920 og Lausanne i 1923. Forsøk på å bosette jøder der strandet likevel på militant muslimsk motstand, og at britene motarbeidet mandatet og innførte strenge innreisebegrensninger. Slikt foregikk altså og opptok jødene i Norge svært, vet jeg. Og så litt om en jødisk dominion i Palestina, ja, i 1942, siden 1943. Jeg skal ta opp mange ting som jeg har nevnt kort, da. 4. mai, nei. Ja. 4. mai 1942. Begynte seleksjonene, utvelgelsene til gasskamrene i Auschwitz-Birkenau. Uken etter ble tyske jøder forbudt å la seg stelle i ariske frisørsalonger. Med tanke på jødeforfølgelsen appellerte David Ben-Gurion, den senere israelske statslederen, til Storbritannia om å opprette en jødisk dominion i Palestina, for evig, altså en slags jødisk koloni i dette området. Og så har vi litt om Rommel. I 19 Tobruk og El Alamein, og det dreier seg om, jeg skriver litt om min onkel, min fars bror, han var hadde emigrert til Sydafrika. Han kom i krigen som sydafrikansk soldat og kjempet i disse slagene og ble tatt til fange av italienere. Hadde Rommel vunnet disse slagene,
ville veien ligget åpen for videre fremmarsj mot det britiske mandatområdet Palestina. Der hadde tyskerne planlagt å utrydde den jødiske befolkningen i samarbeid med stormuftien av Jerusalem. Det kjenner dere sikkert godt til her. Og jeg har litt mer om ham. Kan vi se hvor det står henne? Ja, det er jo side 219. Ta med litt om stormuftien. Aftenposten opplyste den 26. november 1942, det er altså den dagen da Donau forlot kai i Oslo, at Schweiz hadde tatt imot 8000 flyktninger og bevilget 3,5 millioner schweizerfrank for å opprette en arbeidsleir for dem. På side 3 i Aftenposten den dagen står det at stormuftien av Jerusalem, Haj Amin al-Husseini, fordømmer det engelsk-amerikanske overfall på fransk Nord-Afrika og legger skylden på de amerikanske jødene. Stormuftien var en innflytelsesrik leder for de palestinske muslimene og en ihuga antisemitt. Han bodde i Berlin under krigen, besøkte Hitler og Himmler, støttet utryddelsen av jødene i Europa, opprettet et arabisk SS-korps og planla sammen med tyskerne utryddelsen av de palestinske jødene. Den 27. november meldte Aftenposten at et jordskjelv kunne merkes i Oslo-området om morgenen dagen før. Man tror jødene på vei til Donau hadde merket det. Ja, jeg tar ikke med alt annet her, men litt grann om min onkel Charles mors eldste bror, som altså flyktet ganske tidlig og ble revisor ved den norske legasjonen i Stockholm. I 1947 blir han intervjuet i Dagbladet. Ja, og der sier han at saken er jo den at Hitler tapte på alle fronter, men på én vant han. Antisemitismen er sterkere i dag enn noen gang før. Han forteller også varmt om de overlevendes rett til å bosette seg i Palestina. Er det ikke mulig for folk å forstå at det er bittert for oss jøder å praktisk talt være i krig med England? Vi stolte en gang på England, og vi, også vi, var Englands allierte i krigen mot Hitler. Likevel blir jødene i Palestina nå behandlet av engelskmennene på en måte som minner om tyskernes fremferd. Journalisten som intervjuer ham, det er Kåre Holt. Intervjuet ble et stridens eple for jødene i Norge. Det er altså 1947 snakker om, januar. Intervjuet ble et stridens eple for jødene i Norge. Mange fryktet at det ville vekke sovende antijødiske følelser. Men knapt ett år senere gikk FN hans vei. Og Trygve Lie, altså, som hadde satt seg så sterkt imot enhver særbehandling av jøder under krigen, skriver jeg også litt om. 1. februar 1946 ble Trygve Lie valgt til FNs første generalsekretær. En av hans viktigste oppgaver ble å lede organisasjonen gjennom stridighetene i forbindelse med opprettelsen av staten Israel. Lie, som hadde sveket de norske jødene ved å styre eksilregjeringen unna enhver særbehandling av dem mens de ble utryddet, var sentral i arbeidet for å få vedtatt en resolusjon i FNs generalforsamling. Den 29. november 1947 anbefalte den deling av Palestina en jødisk og arabisk stat med et internasjonalt område rundt Jerusalem og Betlehem.
Og dere kjenner jo alle til dette her selvfølgelig. 14. mai året etter trakk britene seg ut, og David Ben-Gurion proklamerte staten Israel i henhold til denne anbefalingen. Altså, den israelske uavhengighetsdagen feires i Israel etter jødisk kalender, og det er jo ikke nødvendigvis den 14. mai. Men til neste år så er det 14. mai igjen. Og broren min, lillebroren min, var født 2 måneder tidligere, så han kaller seg storebror til Israel. Men de arabiske naboene i og utenfor Palestina gikk til feilslåtte angrep for å forhindre opprettelsen. Så meget om dette. Jeg tror vi avslutter de tingene som står nedover der. Tar litt lengre tid, og klokken begynner å nærme seg 8. Og jeg vil gjerne ha med akkurat dette her, litt grann om omslaget på boken. Og her ser dere noe som vi ble presentert for i en tysk by som heter Bad Arolsen. Jeg tror, og i noe, der har de et arkiv som heter The Arolsen Archives. I en liten tysk by. Jeg trodde det var navnet på en person. Arolsen, ja, men det er altså Bad Arolsen, en tysk by 200 kilometer nord fra Frankfurt. Og det er ikke en tysk arkiv, det er et amerikansk arkiv, opprettet allerede i mai 1945 i Bad Arolsen, for å samle inn bevis om holocaust. Og det er millioner på millioner av dokumenter der, og gjenstander. Og vi sendte inn, både min kone og jeg, informasjoner, navnene på de i vår familie som har blitt drept. Og vi, da vi kom dit, da vi endelig kunne reise i april i fjor, så dro vi dit sporenstraks, mer eller mindre, og de hadde forberedt seg og kommet opp med mange veldig interessante dokumenter. Og blant annet dette her, min mormor, Ida Kocklin, hun er her sånn, Ida Kocklin, hun ble med en buss. Og dette her, han spurte hva er dette for noe, det er på norsk, så han tyskeren kunne ikke si, fortelle hva det var, men jeg skjønte med en gang, jeg har aldri hørt om eller sett noe lignende, men dette her forteller hva det er. Veldig kjent er transporten med tog av fangene, jødiske fanger, på Bergleir, direkte til Donau. Disse 100 drosjene som stilte opp i Kirkeveien i Oslo er velkjent, men akkurat dette her med denne bussen som tok opp, startet i Tønsberg og dro mot Donau, den hadde jeg ikke hørt om før. Fortegnelse over jøder som blir med transport nummer 1 buss A den 26. november 42. Hentet ut klokken, jeg tror det står 06.06, avlevert litt over klokken 3. Og her er rekkefølgen av de som da kom ombord. Alt i alt 21. De 10 første er fra Tønsberg som ble plukket opp. Den aller eldste, skal jeg se om jeg ser ham her. Der, Markus Jaffe, født i 1861. Han var den eldste nordmann som ble myrdet av nazisten under krigen. Han var med denne bussen. Og altså min bestemor ble hentet. Og så dro bussen videre og hentet opp flere litt sånn rundt omkring. De 4 siste her er fra Hønefoss. Mors, fars familie, et skjerf, og bodde i Hønefoss. 4 stykker satt allerede på Bergleir, og 4 stykker var igjen i Hønefoss. Og de blir da hentet her. Blant annet Bjørn Meier, står det. Ja, jeg skal ikke stå foran høytaleren. Født, her står det, i 1921. Det, nei, i 1920.
Det er ikke sant. Jeg tror det står 1920. Han var født i 1940. Bjørn Meier. Og han var storebror. Idar, 1 år gammel. Og de blir med denne bussen sammen med flere andre barn som sitter der, og de blir da kjørt til Donau. Og vi vet at Donau dro jo til Stettin i Tyskland, og derfra med tog videre til Auschwitz, og ble gasset igjen. Alle disse 21 gikk rett i gasskammeret. Dette er Bjørn Meier. Malta Vebjørnsson. Velkledd. Det var kaldt. Det er fyselig novemberdag. Han hadde fått beskjed om å ta med litt. Kofferten er full av fine klær, og dette er hans beste vinterklær som han har med og går ombord i denne bussen, som kjører rett ned til, siden det er det siste som kommer ombord, rett ned til Donau. Den norske regjeringen fikk vite at dette var skjedd med en gang. Og hva gjør den norske regjeringen? Jo, de sender ut en forespørsel. Først så blir det et regjeringsmøte like etter dette, hvor Trygve Lie under overskriften utenrikspolitiske anliggender forteller at mange, altså flere hundre norske jøder, er nå blitt brakt ut av landet til tysk Østersjøhavn. Og de sier at nå må vi prøve å forhindre at de kommer til Polen. Hvorfor det? Jo, for de vet hva som skjer med jøder i Polen. Men de ble jo brakt direkte til Polen. Og jeg skriver også en del om hva svenskene gjorde. De gjorde en god del for å forhindre dette her. Men norske regjeringen, det eneste de gjorde, var å oppfordre legasjonen i Bern om å ta kontakt med Røde Kors, Internasjonale Røde Kors i Genève, og spørre om de kunne gjøre noe. Men det hverken kunne eller ville de, fordi jødene var ikke deres sak. Så meget om innholdet og om sviket til kongen, som heller ikke gjorde noen ting. Det har jeg i alle fall ikke funnet noe ille som han gjorde, eller noe positivt som jeg hadde håpet på, slik hans bror i København var så kjent for. Dette er i forbindelse med boklanseringen, men dette er et bilde av far som kom på besøk i Stockholm første gang han ser meg, og mor var på vei til å bli fotografert, og han blir med dit og blir fotografert i norsk Fredrik-uniform. Han er da i mellomtiden blitt sjef for et enormt tysk våpenlager i Bergen. Og mor er rasende på ham. Hun var sint nok da han dro fra henne 18 dager før hun skulle føde. Og nå kommer han tilbake til Norge. Og hva gjør han? Nei, han kommer ikke sammen med sin kone og sitt barn. Nei, han blir sjef for et militærdepot i Bergen. Og holder seg der til desember. Først da kommer vi sammen. Så dette lykkelige smilet rundt omkring, mitt er sikkert ekte, men mors er det ikke, hun er rast. Og dette er det første bildet for øvrig som dukker opp hvis man går ned i kjelleren i HL-senteret, hvor det norske holocaust er beskrevet. Første bildet på høyre hånd er dette her.